Hallo, er vi live nå? Jeg tror vi skal være live. For en eller annen grunn så blir jeg ikke live. Men jeg tror vi er live nå. Ok, men velkommen til Draugen. Herregud. Jeg vet ikke hva som skjedde. Men ja, dette spillet er antagelig i Norge. Så... Hvis vi skulle ha tekniske problemer, så er det fordi det spillet her er alt for bra. Så ja... Hør på den vakre musikken. Hater mikrofonen min. Kan du holde deg der? Ja, takk. Takk. Hvor masse kostet det? Kostet 200 kroner, men mamma min var så snill at nei, jeg skal bare gi deg 200 kroner i dag, sier why not? Så da kjøpte jeg meg det spillet her, så ja. Jeg skal vente til streamen har blitt grønne, så starter vi. For det står så der Joristrim is gull. Musikken er veldig fengende. Jeg må bare vente litt til streamen har kommet seg på rett kjør her. Har vi tekniske problemer? Å, fy faen. Ikke fortell meg at vi har tekniske problemer. Hvis jeg må starte en ny stream nå, så det... Nei, ok, der ja. Er streamen i orden for dere? Legger det, eller gjør det ikke det? Jeg tror ikke det. Jeg tror vi bare starter. Jeg trykker på en knapp. Ok. Antagelig må jeg kanskje gå inn her under tekster. Norwegian. Stable undertekster, hva betyr det? Hvordan jeg spiller, jeg har ikke peling. Skjerm. Hva søren? Hvis det er på V-synk, nei. Nei, jeg skal ikke ha på V-synk. Skal aldri ha på V-synk. Aldri ha på V-synk. Gi mamma-klasker, det skal vi ikke ha på. Ok, kvalitetsforstart ultra. Skal vi faktisk prøve ultra? Vi må jo nesten det, liksom. Jeg føler det hvis vi prøver ultra, så kommer det til å krasje noe inn i gransken, men vi bare prøver. Halla, det best. Nytt spill, let's go! Vi bare prøver ultra settings. Det kommer sikkert ikke til å funke så bra, men jeg har ikke en så beast PC heller. Hvordan spiller det? Det heter Draugen. Jeg vet ikke om det var så lurt å ha på ultra settings, men vi kan bare prøve å se. Hvis spillet krasjer nå, så er det på grunn av at vi har det på ultra settings, og... Hvorfor har ikke det best bodd lenger? Jeg vet ikke hvorfor han ikke har det, men... Dag 1! The water's cold. Vannet er kaldt! You're not going swimming. Boo. You're such a wet blanket, teddy bear. You know I don't like it when you call me... Edward Charles Harden, Esquire. Hva syke satan? Will you promise to behave on land? Don't I always? Lissy, promise. Oh, piffle and phonus balonus, Teddy. You ought to know better than to ask. Yes, I'll behave. I'll be a proper young lady. I shan't run or climb things or laugh too loud or call anyone old bean. Jeg skal bortsett fra deg. Ja, det var veldig vakkert spill. Jeg vet ikke om det legger på streamen, men vi får bare prøve uansett. Jeg har på ultra setting, så det koster 200 kroner. Og det er ikke å suge ballene mine å holde.
wow. Perhaps Betty found herself a Edvard burly vet i hjertet Viking sitt warrior at in søsteren old hans er her, selv om det er måneder siden sist han hørte fra Elisabeth. Eats goat meat off the bone. Edvard lurer nok en gang på hva som dro Elisabeth til dette avsideliggende stedet, så... Vel, ja, men... Yes, I do. Why here? Hvorfor høres jeg ut som Google-oversetter? But knowing my sister, something drew her here. Legger streamen, eller gjør den ikke det? Jeg bare In her lurer. letter, she wrote about That's months ago. Det kan hende at streamen legger, men... without writing or telegraphing her editor in New York. She wouldn't do that. Betty's... The cat's pajamas. The Er det på bee's PlayStation knees. 4? Jeg vet ikke om det er på PlayStation Alice, 4. you're talking about my sister. Fine. I'm sorry. Elizabeth Sidarb. We all love her dearly. Ok, det legger ikke. Nei, ok, det er bra. Edward. We will find her. Betty's fine. Why will see Streamen, det er you litt as soon as we get to spesielt, shore. men ok, det er She'll nice. shower you with kisses and berate you for coming all this way from Hanover, Massachusetts to the middle of absolutely nowhere Scandinavia. Hygger litt med en vei, Just da. lay down. Everything will be Jake. Alt vil bli fint, gamle venn. Dypt syk. Is that it? Is that Groove Woke? Woohoo! peaceful. Wow! And beautiful. And so Wow! desolate. Like a place built for Look at ghosts. that! Finally. Altså, det spillet her, det er I så don't think I verdt could do 200 this for much kroner. longer. Can't you row any faster? I'm getting frightfully bored. Wow! Gjerne like How og det about streamet, you det take spillet over her this? er så You vakkert. slay me, Teddy, old bean. Det kvekker meg til de gamle. Jeg er glad for at hun mamma har gitt meg 200 kroner for å kjøpe det spillet That her. will be in safe harbor by the time the weather arrives. So you say. But I say put your back into it, because we're sitting ducks out here. Quack, quack. Vi åpner en koffert, og hva er inni der? Nei, vi åpner ikke den. Nei, ja. It's so quiet. Det er så stille ord der. Where is liksom. everyone? Probably working. I know it's a foreign Oi. concept to you, but that's something more Oi! people do. Hardy har Det har. var den høyeste sensen ever. Kan jeg skru ned litt på den, eller? Det var ganske høy. Kanskje det er bedre? The Fretland farm is up the hill somewhere. Up where? Det legger så smått. Ja, det gjør det, for jeg har på ultra settings, men vi får bare leve med. Peke. I believe it's that farmhouse, all the way at the top. Hot dog! Let's ankle! Hold on. Let me read the letter from Mrs. Fretland I'll first. meet and- you up there, old sport. Jeg må jo ha på ultra settings, ellers så får vi ikke den samme bevegelsen. Ready? Hold henne nærme. Wait. The ground's muddy. It's easy to slip and fall. Walk slowly and watch out for... Don't be a wet blanket. A little mud never hurt anyone. Hva er dette for noe? Jeg vil... Fine. Just... Kan du bare stå der? Jeg skal As long as you bare... keep up with me. Skal bare... Hvor er du skal hen? Jeg blir redd hvis du skal gå din vei. Hva? Dear Mr. Mener du Hartman, at jeg skal... Kjære herr Harden. we would like to Vi extend vil gjerne an invitere deg til invitation å to besøke visit vårt our hjem. home. Leit å høre om din søsters Trouble to hear of forsvinning. your Ingen sister's nyheter. disappearance. No news to share. You'll find our Du farm finner on gården top vår of the på hill. toppen av bakken. Jeg håper jeg forstod det riktig. Look forward to seeing you here in Ser frem til å møte deg her i Yours oktober. faithfully, Med Anna vennlig hilsen Anna Fretland. Well, Vel, jeg er her. I'm here. Where are you? Hvor er du? Did you make it to Grovik, Betty? Hvem er det? Kom And why du, did you og pick hvorfor this valgte du dette Forlorn hysførlige hole hullet i under det the fjellene? mountains? Jeg må selv få meg en ny mikrofon, men sånn er Also det. sprach Zarathustra. Slik det alltid Zarathustra. Hvem er det? Halla, jeg venn. Hvordan går det? Hva er On my dette? way. Fretland Mining Righto. Company. Step to it, teddy bear. 1897. Oi. Her var det mørkt. Vi går ikke her. Altså, det spillet her.
er så vakkert. Kan jeg sprenge i det spillet her? Nei, vel. Det er for bestefar, det. Nicholas Bolton S. Edward. Så jeg spiller som Nicholas Bolton, da. Ok. Sardira, hva da? Kan jeg åpne den døra? Jeg kan zoome i det spillet her. Oi. Ok. Hva skal jeg kanskje til å jenta der? Jeg vet ikke hvor hun er hen, men jeg vil se litt rundt i det spillet her, for det er jo så utrolig vakkert. Ok. Det stod at jeg kunne gjøre noe med den døra der, men jeg går heller hit bort. Vi skal på toppen, jeg så det. Hvil. Ok. Jeg kan gjøre det. Just taking a break. Tok han seg en pause allerede nå, og han er sliten. Hvem blir sliten av å gå 3 centimeter? Jeg vet ikke, men gå til Montelvis. Draugen. Nei, du skal ikke hvile nå. Se på den utsikten. Arthur etter Kristoffer Grav. Du blir ikke sliten nå, vel? Ja vel, du kan hvile. Hvor gammel tror dere av fyren her er? Skriv i chatten hvor gammel dere tror av fyren her er. 73 sekk. Ja, vi får sikkert se det senere i spillet, jeg vet ikke, men jeg lurer på hvem jeg spiller som 41. Ja, kanskje. Jeg tror jeg kanskje er som 60. Hvorfor må jeg gå opp den veien? Kan jeg ikke se hva som er her borte? Så jeg vil se hva som er her borte. Kan jeg ikke det, da? Bare hold deg til stille om du vil finne meg. Hvorfor må jeg holde meg til stien? Jeg vil se de vakre husene her borte. Ja, jeg kommer. Han blir så sliten. Ja, jeg tar deg en liten hvilepause her, da. Jeg runker Bigfoot i det spillet her. Kanskje han er det? Hva sier han? Draugen er i taket. Nei da. Det er en edderkopp i taket, og jeg liker den ikke. Men ja. Får bare leve med at den er oppe i taket. Music composed by Simon Paul. Oh my goodness, se på det huset. Det huset. Hva er den bakken der, da? Hvor mye må du hvile? Norge-flagg. Ja, jeg sa jo det spillet her var i Norge, og ingen trodde på meg. You're not the one carrying a suitcase. Det er ikke du som bærer en koffert. Ja, det spillet her er i Norge. Der har du beviset. What took you so long? I'm not 17. Nor are you 70. Put some spring into your step, old sport.
Hæ? You see the Får du flag? det? Hæ? Hæ? It's at half mast. Someone died. Så du det flagget So der this is it, på huh? halsdag? Nice digs. Jeg tror det spillet her er i en norsk fjord i Norge. Det er en kirke der borte også. Ah. Det koster 200 jo. Hell no. Jeg fikk det spillet her fra mammaen min, så This is starting to creep me out. det begynner å gi meg inne. Jeg vil gå inn Perhaps her. everyone's indoors. The rain's picking up. You first, old bean. Jeg vil gå inn. Kan vi gå inn? Hva er det du ser på? Hello? Anyone there? Mr. Fretland? Mrs. Fretland? Hva er det du This smiler is til? Edward Charles Harden, the American. We've exchanged letters. Maybe they went on holiday and left the door open. Give it a shake and a rattle. I can't just barge into their home. It's not a crime if you're invited. Skal du bare stå der? Hvorfor må jeg gjøre alt sammen, hæ? Hvorfor kan ikke du gjøre noe? I'm coming in. This is Mr. Harden. Jeg fikk en arkive som heter Hello? Bank Bank. Ok. Is anyone home? This house is as empty as a bird's nest in December. Kan jeg se at Hey, du you står wanna der? check out Å, the ja, hun kom inn. upstairs? Å, ja. Edvard føler seg allerede ille til mote over å invadere vertens privatliv. Jaha. Åpne. Certainly not. I'm going to sit down. Oh, this is nice. Charmingly rustic. The Boston Beaumont would pay a pretty penny for this setup. I thought foreigners lived differently. This is almost like an American home. People are people wherever you go. Thanks, Proust. What are you looking at there? A book. Strange place for a book. Unless it was a terrible book that deserved a Gutten good min er burn. i svekt. Kanskje det er skrekkspill? Cover's charred. Hvem vet? Christmas 1922. To Ruth. From Simon. Det er Why would skrekk. someone burn this? Like I said, maybe it was a terrible book. Is Simon one of the Freddylanders? I don't think so. They only have the one daughter. Vi får i hvert fall bare se hva som skjer i spillet. Jeg spiller det jo nå, så... Look! Family pictures. They must be the, what did you call them? Hvem er det? Fredland-familien? Oi, dæken, On se the på tip of dem, my ja. tongue. The Fretlands. Right. Anna and John? Johann. This is honestly not what I'd pictured. They're very presentable. Not at all like turnip farmers. They're not turnip farmers. That must be Johann Fretland, master of the house. What makes you think he's the master of anything? It's For det er 1923, stykket der. petty old Pass boy. deg. Women can vote. Kan jeg se på klokka? EF, trykker den i klokka. Betty might be with the Fretlands, wherever they are. Wouldn't Anna Fretland have written you? She might have. We left Hanover a month ago. Kanskje det er et skrekkspill? It's really coming down. How about a quick run in the rain? You can't be Hvis det er et serious. You're skrekkspill, already a så wet er det et blanket, teddy bear. skrekkspill. It's not like you'll get any wetter. Vi får bare se hva som skjer i spillet. Foreign investors out of Frederick Fretland's mining company. Det er i hvert fall veldig Dire spennende. financial consequences for Fretland, who Det er must ikke have had a skrekkspill. difficult Vi time vet ikke dialekt. after his Det er brother det som er Johann spennende. Fretland pulled out earlier this year. The timing is curious, like he knew something was about to go Det awry. er noe mystisk med å ha ei jente her. Det er ikke skrekkspill. Hvorfor er det så skummelt ute da? Ikke spoil da, for faen. Nei, ikke spoil spillet. Hva faen?
Hvorfor ser det så skummelt ut? Oof, that's a grim sight, old bean. What? I'm exhausted. And soaked to the bone. Let's get you to bed. We'll wait for the Fretlands. It's only courteous. Careful you don't fall through the looking glass, teddy bear. That's my domain. Hvorfor ligner han på Harry Potter? What the hell? Kan jeg Hva er det jeg skal for noe? Si meg det. Jeg voldtar deg hvis du ikke sier det. Kan jeg åpne den døra her? Å, hva søren? Have you gone screwy again, Teddy? Hvorfor blir spillet som veldig mye skumlere nå, da? I'd know it anywhere. It doesn't look like anything to me. It She just bought it looks in like... Bloomingdale's the Christmas before last. When she Vi came home spoiler that year, she Daylight showed hele it off, driten. dancing around the Du city. får altså en blokk her i chatten. Jækla Daylight. Room until I got dizzy watching her. I think you're misremembering. She Spoiler couldn't jo make it hele home that driten. year. Again. No, I'm. Er det noen regler You're mot wrong, banning? I'm sure Nei, she det er was ikke there. det. Whatever. It's not like you pay any attention to me when Betty's around. I might just as well be a ghost. Undersøk. Look, it is her scarf. It even smells like her perfume. Det But er what if that's det er not kanskje here? skrekkspill, jeg er ikke I'm 100% finally going to sikker. find her. Men That's- det ble mye That's skumlere. great, Edward, really. Vi har stabber. I wouldn't want you to get your hopes up. Er det stabbur i det I mean, spillet? where's everyone gone to? Ok, hva skjer Something's nå? not right, I'm telling you. Hva skjer nå? What Edward, the hell what's is wrong? going on? Lightheaded, Jeg that's all. øret i hodet der, da. You're having Du another har et spell. anfall igjen. You know what Har han happens when you migreneanfall? exert For det har jeg hele tiden, så... Hvis det er det som er, så går nå det helt for det... Sit down. I just need to catch my breath. Just for a moment. I want you to lie down. Nei, Lie ok. down and close your eyes. Hva søren been er a det som strenuous skjer day. nå? What with the rowing and the dragging of the suitcase up the hill? Well, what if the Fretland... I'll keep an eye out. I promise. Hvorfor er det så If mørkt? they come home, I'll wake you. Skal holde øynene... Nå Lie legger jeg down. ned. Nei, du kommer ikke til å klare å holde øynene med. Breathe deep. Nei, jeg spoiler ikke. Nei, hold deg unna. I'm just... Gidder ikke Daylight. going Hysj! Nei, hun jenta der er creepy. Hun klarer ikke å holde øynene på henne. Jeg kommer til å drømme. Elizabeth? Å nei! that you? Nei, nå er jeg i en drøm, vet du, så... Nei, fytti katta. Vai! Nå drømmer jeg. Det var det jeg sa. Lizzie, are you here? Lizzie? Where are you? Vai! Hva i Helgoland har det spillet her blitt det nå? Det er jo skrekk. Kan Daylight slutte? Å, fy faen. Nei, det her tør jeg ikke. Det her er verre enn Pacify og Stay Close til sammen. Å, herregud! Nei, men hva søren? Å, herregud. Hello? Å, dæken Hey, ta! who's there? Hva var det for noe? Elizabeth? Nei, Wait! jeg gidder ikke. Hva var det? Var det taletott i vinduet, eller? Fytti katta, det var skummelt. Hallo? Hallo? Hva var det for noe? Hva var det? Hva var det? Jeg vil vite hva det var for noe. Det var taletott. Det er... Lizzie, there's someone outside. It might be Betty. Are you here, Lizzie?
Kan jeg gå opp trappa? Lissy, are you upstairs? Å, faen. Ok. Jeg trodde det skulle være noe sånn jumpscare Helgoland. Are you in here, Lissy? Hva har det spillet her blitt det? Who's out there? Hello? Betty? Lissy? What the hell is going on? Å, fytti rakkerne. Det er Bigfoot i spillet! I'm not alone. Onkel Bigfoot er legit i spillet, folkens! Onkel Bigfoot. Å, hva faen? Hvem lukka igjen døra? Hvem lukka igjen døra bak meg? Hallo? Ok. Det spillet her har blitt mer creepy enn... Jeg vet at jeg er i en drøm, men... I can hear you. Du er i en drøm. Hva er det som skjer? Who goes there? Wait! Hva søren? Du er hvis du er i en drøm. Han er jo i en drøm. Husker dere ikke det? Evakuer han i fareheter. Å, fy søren. Ok, den der var skremte meg ikke så mye, men... ok... Hva er det som skjer? Hvis det kommer Bigfoot nå... Det er jo ikke så hvis du dør i en drøm. Åh. Hva var det? Er det Daniel Par? Hallo? Betty, is that you? Hallo? Hva skjer med Nightbot? Jeg vet ikke. Are you there, Betty? Okay, what the hell is going on? Jeg tror jeg døde! Shit. Plukk opp. Går det bra, eller? Du datt langt ned et sted. Elizabeth, are you there? Faen, det er skummelt. Hva er det som skjer? Jeg skjønner, jeg begynner å få litt gåsehud, det gjør jeg. Nei, hva er det for noe? Kan jeg gå opp den stigen her? Hva er det for noe? Er det en grav? Nei, jeg trodde det var en grav der. Der har de botter med brillene. Jeg tror jeg er Harry Potter. What the fuck? Hvor kom du fra? Du kan ikke bare skremme meg på den måten. Er hun i drømmen min? Edvard er ikke fornøyd med at hun vandrer av gårde. Åh. What about the boat? It's gone. The boat? What? How? Maybe you didn't secure it properly. I pulled it up. I don't know. I thought I tied it securely, but... Where did you go? Out? For a walk. It stopped raining. Did you see Betty? Did I see... What are you talking about? I think... Betty? It was Betty.
It was her. It must have been her. I saw her face in the window, and she vanished into the dark towards the sea. You really didn't see anyone? I haven't seen a single soul. Are you sure it was her and Yes. not... I mean, I saw her face, and it looked like her. Well, if it was her, why did she run away? I don't know. It's getting dark. Back to the house. And tomorrow. Tomorrow's another day, Teddy bear. Vent, hvis vi ikke er i en drøm, Let's get you cleaned up. Look at you. så gjør dette ingen mening. And then you really need to sleep. You must be exhausted. Come on. Hvordan er vi ikke i en drøm? Hva skjer nå? Så det ble svart nå, og hva skjer nå? Dag 2. Wow, dag 1 var jo så bra. Vi skal selvfølgelig ikke avslutte streamen nå, folkens. Vi skal selvfølgelig fortsette dag 2. Nei, men halla, Stian Boss, velkommen til stream. Hvordan har du det? Å, herregud. Dag 1 var jo utrolig bra og skummelt. Hva er det du? Herregud, du var spretten. Vet du hva søren? Er det Daniel Parr? Og der har de jo da... Jeg vet ikke hvem det er, men det får det bare være. Det er Mushi. Daniel og Mushi er ute og tusler. Skal vi se. Hva er det for noe? Visste at det var en bok. Jeg mener at vi ser det før døde i huset, så hjemsøkte de det helt til de flyttet ut og hjemsøkte tidlig hjemme i huset. Hvordan kommer man seg ut av det huset her? Danpar var sexy. Ja, han var veldig sexy. Skal vi se... ja. Kan man gå opp den trappa her? Ja, man kan det. Ja, men da skal vi se litt her da. Oi. Det er et gammelt maleri av byen, eller... Jeg vet ikke hva det vises, men... Det var fint. Kunne jeg gjerne likt å ha det på ekte. En bok, kan man lese den? Jeg vet ikke hvordan man gjør det. Kontroller C. Skift. Nei. Kan jeg ikke lese den boka? Å, herregud. Det er vent. Hæ? Det stod at jeg kunne lese den, men så får jeg ikke lov. Jeg vet ikke. Jeg kan spille pianoen. Ok, let's go. Hvordan gjør jeg det? Åh, det var digg. Det var det. Og det var et fint bilde over det. Jeg fikk en achievement for det at jeg spilte piano. Det var et fint bilde det også, ja. Skal vi se. Det var noen andre rom her. Hvorfor kan jeg ikke lese den boka?
Oi! Er det noe Hallo? Hvordan knapp er det jeg bruker for å lese bøker igjen? Interager. Jeg trykte jo på den knappen, og det fungerte ikke. Hva spiller du? Jeg spiller Draugen. Antagelig kan jeg ikke Hva søren? Så jeg får ikke lov til å lese den boka. Nei, det var litt trist. Så det er 2 andre rom her. De kan vi prøve å gå inn i. Oi. Nei, men der har vi jo han Solvik. Ja, se der, ja. Der har vi han. Nei, men hvem vi har her? Her har vi jo han Wolfie, jo. Herregud. Der er Wolfie. Skal vi se her. Der har du Wolfie, og i midten er meg, og så har du Lordjus. Der, ja. Kanskje det gir det mening, jeg vet ikke, men... Nei, men der har du Wolfie igjen jo, med grisen i handa. Er det noe greie på det rommet her jeg kan gjøre noe med? Jeg vet ikke. Det var bare et fint rom, egentlig. Nei, der har du meg jo. Ja, det er et rom der også. Ja, vi går inn her da. Kanskje det er som jumpscare. Ja, ok, jeg kan ikke åpne den døra her. Nei, mann, shit. Jeg kan ikke åpne den døra der, da. Jeg lover dere at det er jumpscare her nå. Nei, vel? Er det Jesus? Fader, jeg vil at hvor jeg er, der står altså de som hæ? Står også de som du har gitt meg være hos meg for at de står se min herlighet som du har gitt meg, til du har elsket meg for verdens. Jeg vet ikke helt hva som står der, men hvis dere visste det, så... Men det er i hvert fall Jesus. Herregud, jeg bor i Nordland. Det er alt jeg kan si. Jeg skal se om det er nøkkel til det rommet her. Åh, jeg har så lyst til å se hva som er inne i det rommet der. Kan jeg åpne det? Åh, fy søren. Se på den utsikta. Se på den utsikta. Oi. Where are you, Lissy? Nei, men hva søren, det er til og med Adda. Adda sa at det renner ned fjellet. Altså, det er detail. Holy madda Helgoland, det er detail. Where are you? Kan jeg åpne den døra? Jeg hører at du er rett ute, far. Kan du holde kjeft? Jeg får ikke lest i den boka der, nei. Er det sånn snikknapp i det spillet her? Nei, det er det kanskje ikke. Dagbok. Jeg trykker på J.
Det funker ikke. Det står her, dagbok. Yeah. Jeg trykker på yeah. Jeg sjekker en dritt. X går ikke. Det var jo drit. Jeg har så lyst til å se det. Er det en secret dør? Nei. Vi går ut, vi. I just about given up Ja, on det you nesten for gitt opp waking på up. at du skulle I was våkne. looking around the house. So we're okay with that now? Noted. Sleep well? I dreamed of Betty. She was in the garden, and she called for me. Trykk på det. Kunne man det? Nei, det er bare bevegelse. How about you, Lissy dearest? Oh, you know me, old fruit, wide awake at first light. The Fretlands didn't come home, did they? They did not. Jeg tror ikke det går. There's no sign of anyone. Aside from last night's mist Skal jeg water. følge etter I've deg? been Gjør thinking det. about that. Norske flagget. What? It looked like Betty. I was so sure. She wouldn't have run away. It makes no sense. Perhaps it was no one. Just the night playing tricks. Oh, there must be someone here. And I'm not talking about ghosts. Huh. Or goats. What was it you said yesterday? Maybe they're peeking at us through the windows. I'll take a gander. The Fretlands will be home soon. And Betty's here. I know. Where are you going? Hvor skal du? Nei, jeg skal bare... I'm talking to you. I'm talking to you. Nei, jeg skal bare kikke litt rundt vinduene. Kanskje Betty er her, vet du. Where are you going? Jeg skal bare gi loven å nappe meg litt i løken. Edward, get back here. I'm talking to you. Hun er forelsket i meg. I'm talking to you. Where are you going? Vi skal... Kan jeg ikke bare se litt loven? Herregud, er du så desperat? I'm talking to you. Ja, herregud. Kan jeg ikke bare få se meg litt rundt i spillet? Teddy, where are you going? Heter det litt Teddy i spillet? And Betty's here. I know it. I feel it. If you say so, Teddy Bear. Have you had your noodle juice Ikke yet? si det. I'm not rummaging through their cupboards. You'll be a Yeah, pill that without your Teddy tea and spell. toast, old bean. We need to get you sorted. I'm not hungry. First point on the agenda. Find the natives. A mission! Hot dog! Åh, Teddy I'll scout Bjørn. ahead. I'll meet you down by those houses. Hvorfor må du sprenge To nå? uncover your secrets, Grovik. Oi, hva er det for noe? Secret? En båt? En kirke? Jaha. Kan jeg lese? Kjære herr Harden, jeg håper du har det bra. Min mann Johan og jeg mottok brevet ditt fra 9. juli. Vi vil gjerne invitere deg til å besøke vårt hjem i oktober. Ikke vær redd for å være undrig. Vi har bare et barn, vår datter Ruth, og masse plass for den besøkende. Det er leit å høre om din søster Elisabeths forsvinning. Dessverre har vi ingen nyheter å dele. Og jeg tror heller ikke hun har kommet til Gravik enda. Gråvik, det blir egentlig Gråvik. Ikke Gravik, Gråvik. Ja, enda. Jeg har undersøkt litt og vil sende deg et nytt brev om jeg hører noe. Jeg er dog sikker på at hun har det bra, og at hun bare har blitt forsinket på reisen. Vedrørende reisen din er jeg redd det ikke lenger går ferger fra Ålesund til Gråvik, så du må ordne egen transport over fjorden. Når du kommer, vil du finne gården vår
toppen av bakken. Den går en vei fra brygga og opp forbi butikken. Våningshuset vil ikke være vanskelig å oppdage. Det er det største huset i landsbyen. Her må jeg lese enda mer. Jeg trykker på neste. Hallo? Nei vel. Er det noe broken med dagboka mi, eller er det ikke bare noe neste dag siden? Åja, vent. Jeg er vennlig å skrive tilbake når du har bestemt deg for reiseplanen, eller hører noe om søsteren din, mannen min, og jeg ser frem til å møte deg her i Jotta med vennlig hilsen Anna Fredland. Ok, jeg tror det bare er det. Jo, sett. Vent, hva er det? Jeg tror ikke det. Slutt å trolle, Icy. Det er ikke noen flere sider. Nei. Jeg trykker på det, og da er det ikke noen flere sider. Herregud, bare slutt å trolle. Jeg tror ikke han fyren her klarer å løpe så veldig lenge heller, så... Vi kan ta og hvile tegn. Kan jeg tegne? Hæ? Jeg kan tegne. Nei, men det er jo han fyren selv jo. Ja, jeg skal slette moden hans, for han liker ikke at han er sånn, jeg ikke fjernet, jo. Og så kan det best få moden tilbake. Sånn, der fikk det best moden sin heller. Nei, men hvor gammel tror dere han er? Han må jo være i 40-årene, 50-årene, 50-årene. Jeg sier at han er i 50-årene. Han er i 50-årene. I hvert fall. Han må være i 50-årene. Se på han! Se på han! 59 år? Nei, han kan umulig være 59 år gammel. Han ser ikke ut, han har ikke engang fått rynker i fjeset. Ja, kanskje litt her oppe, men jeg tror han er kanskje i 50-åra. 48 år, ja, kanskje. Han ser ut som han er sånn rundt der, jo. Ja, skulle vi... Skal jeg ikke bare sette her og tegne? Herregud. Jeffro. Var det du tegnet så fort? Wow, det var faktisk veldig bra. Kanskje vi får vite hvor gammel han personen her er etter hvert. Vent nå litt her. Er det noe syklet her oppe? Nei, jeg bare trodde det. Kanskje jeg skal holde meg til stien. Mangler farge, Marvid, og fy. Ja, men det er ikke sånn når du tegner at man alltid tegner med farger. Skal jeg vise deg noe her? Dette bildet her er ikke med farger. Men det ser uansett veldig bra ut. Og det kjøpte jeg på en kunstutstilling. Kom på Fortnite, please. Nei, jeg skal ikke spille noe Fortnite nå. Nå spiller jeg Draugen. Jeg spiller Draugen fordi at jeg liker det. Er det her vi skal? Nei, ok. Fortnite er lik AIDS. Jeg har veldig mange ganger sett Fortnite AIDS. Jeg liker å ha variasjoner.
Jeg liker jo selvfølgelig Fortnite, men jeg liker ikke å spille det sånn hele tiden. Er du oppe, Teddy? Er du oppe i himmelen? Jeg kan ikke se deg. Forræder. Ok. Du er ingen steder. Hey, eyes up here. Hvor du er hen? Have you gone blind, old bean? I'm in the tree. Er du? Hvordan tre? Up here, Teddy. It's such a beautiful day. You could bottle and sell this air. Hvor du er hen? Jeg ser deg Frankly ikke. medicinal. Jeg er blind. I det treet, ja. Teddy? Hello? It's chilly. That's all you have to say? It's chilly? You're not cold. Why would I be? I thought you were scouting ahead. What do you think I'm doing? Vantage point. Like on a pirate ship. I can probably see our house in Hanover from here. Did you check those buildings? Knocking on doors isn't a scout's job, old Å, se bean. på det lyset gjennom trærne da. Det var ganske fint. Jeg trykte noe lyset nærmere for å There prate. must be someone around. Only one way to find out, old sport. Did you check all the houses? Å, wow. Vi går og sjekker den døra som stod forræder på. Den er sikkert veldig fin dør. Forræder. Hello? Jaha. Den Who's there? døra der var jo ikke åpen i stad, så det var jo litt rart. Hallo? Det er sikkert Daniel Par som er her inne. Hello? Anyone home? Nei, men halla Heine, velkommen til stream. Jeg vedder på at Daniel Par er her inne. Daniel, er du her? Jeg skal banke deg med den ene knyttneven hvis du er her inne. September 21st, 1923. Er We det... are desperate. Vi er Something desperate. here. Lucia fant det. Escalated from words to stones. Blood has been spilled. The curse haunts us all. There is no hope left in Gudsforlatte. Gudsforlatt. God. Right. Hvordan jeg sier det, This så... God-forsaken place. The death of the Jiminy. Death of the children was the end of Grovik. Å, fy søren, Wolfie. End of our souls departed with them. You should see this, Lissy. Du må se det til, Lizzie. The letter just trails off. Jeg sa hei til deg, Heine. Og det er alt. Er du ferdig? Ja, det er hun som går ut for. Jeg blir litt creepy nå. Hvordan kommer jeg meg ut? Ok, så. Jeg fant ut av det. De sengene her er veldig creepy. Jeg ville aldri ha ligget her inne. Jeg ville aldri ha overnattet her inne. Jeg ville aldri ha overnattet her inne. Did you see this door closing? It was just the wind, teddy bear. You're as skittish as a pussycat. No one home? Og i hvert fall ikke en pussycat. Hello? Anyone here? Why, hello, Mr. American. Please come in for a cup of tea and biscuits. You're not helping. Also, they drink coffee here, not tea. Savages. Kan jeg få shout-out? There's one more house. Nei, jeg tror nok ikke det. Men kanskje jeg begynner med shot-og-søndagen. Jeg får nok se på det. Du var jo veldig
en hoppisprett i dunke. Få se her, få se. Jeg husker når jeg kunne gjøre sånn der når jeg var liten. Da kunne jeg gå på hendene. Men ja. Anyone home? Noen hjemme? Nei, det er ikke Unless det. they're playing hide and go seek, I'd say that's a no. Gå nå inn da. Nei, 3 strikes, you're out. I don't think anyone's been home for hva a var det while. Wolfie han skrev? Someone painted the word troll on one of Nei, the doors. noe om heine. And men, there was a letter. It sounded foreboding. Well, you were wrong. The villagers are not indoors. Kan vi skrive... Ja, kan I du... saw some sheds down by the water. There's the general store. Church. In other words... Nei, noe time som for ikke some trenger å sightseeing? være her i chatten. Well, it's a Wolfie. bright and beautiful day, and we have nothing better to do. What on earth are you doing? Handstands, Teddy! My record is 2 minutes. I'm working on 3. Just go on ahead. I'll catch up. Ja, jeg skulle... Hvordan vei blir det da? Forrige. Hvis vi ser litt her. Hvordan... Så jeg står her med forræder. Og det er porten. Da skal jeg vel denne veien, vel? Eller... Jeg tror vel det. Ceramik spiller nå. Jeg tror jeg skal denne veien. Ja, det er den veien her vel. Skal jeg tegne litt mer? Kanskje han tegner Wolfie? Nei, han tegner jo bare det som er rett foran han, men... Han her må være 50 år gammel. Kanskje 48. Spillet. Altså, du ser han mer up close der. Altså, hvor gammel tror dere han egentlig er? Hva skriver Wolfie-klan da? Nei, det er ikke noe jeg gidder å snakke om. Det kan egentlig heime si hva han skrev for noe, for det at... Hva er feil med den yoghurten her? I 7. i 19. Den har jo ikke gått ut på dato. Skal vi bare se hvor mye han klarer å tegne på sånn... Hva skjer hvis jeg setter her i 1 minutt til når den har gått... Jeg skal se hvor mye jeg klarer å... Hvor bra det blir. Jeg har suttet der og tegnet ganske mye nå. Han ser så vakker ut. Nei, nå gidder jeg ikke lenger. Få se. Å, fy søren. Det var bra, det. Kan jeg tegne enda mer? Nei, vel.
Hvor How er hun? about we don't go back to Hanover and stay here instead? And how would I Hvor survive? kommer du fra? Hunt? Hva søren? Forage? Hvordan We've gjorde du survived here det? for centuries. Why can't we? I wouldn't even know where to begin. I could learn. Har du magiske I'd start with krefter? goats. Goats can be eaten. Hvordan and pusher du meg opp i lufta på Probably den not in måten that der? order. Kan du fortelle meg hvordan du gjorde det? Du bare sånn plutselig pusher meg opp i lufta på den måten der. Applesauce. Why lock any doors? I can't imagine they have a problem with punks and hoodlums. The sign says they're closed, but I thought maybe... Hello? Are you open? Is anyone there? Can't you just bust down the door? Locks be damned. Breaking and entering, I will not. Of Fretland and Son. How do you figure? It's on the sign above the entrance. And on this photograph. Frederick and Simon Fretland. Åh. Simon Fretland. Frederick's son. And Johan's nephew. See, I'm getting the hang of this. Simon. Hva er det med det at jeg kan Simon. gå på frakken hennes? That was the name in the burnt book. So Simon is Ruth's older cousin. Det er jo ting inne i butikken da. Men den er ikke åpen. Hva vi skal gjøre da? The telegraph is out of order. Well, there goes my plan. NOSOS. This was 2 years ago, but the notice is still up. How can it take 2 years to get something like that fixed? If they couldn't afford it? Or couldn't get anyone to come fix it? Well, this place really is off the map. Here be Eller dragons. draugen. Or dragons, I guess. Minnestund. Juli 1970 er minnestund for å minnes alle som mistet livet grubeulykken i 1902. Gråvik kyrke. Oh, wow. The ferry route is no longer operating. Rats! Mrs. Fretland already informed me in her letter. I know. Still warrants a resounding rats. I wonder why it stopped running. Look around. How many people live here? 20? 30? That can't be enough for a ferry route. Things got quieter after the mine closed down. They need to move on and find something else to put their village on the map. Tobacco farming, maybe. Kan jeg se på det? They had a memorial service for the accident in the mine. On July 24th, in the village church. For something that happened 20 years ago? It still affected their lives. 20 år siden. Hvis dere liker å dele streamen her, så blir hun her jente her mer sexy i spillet. Å, herregud, altså. Se på henne. Å, sola kommer opp. Skal vi gå ned her? Dette er sikkert slutten på Draugen, hashtaggen. Kanskje det kommer mer senere? Jeg vet ikke. Jeg tror nå i hvert fall det. At dette er... There's no damage to the rope. I don't know what that means. Nobody cut it. Kanskje. I guess the knot could have unraveled on its own. Didn't you say you used a sailor's knot?
Kan jeg sitte her, jeg også, eller? So, who took our Jeg boat? vil sitte. A ghost? There must be a logical explanation. It's safe to say no ghost in the night stole our boat. If you say so. But then who were you chasing after last night? Vi har ikke You thought båt. it was Betty, No. but No, I don't know. Og vi skal til Kirka, det var det. Og jeg skal tegne ho. Hvis dere går på en Discord-server, så kan dere gjerne dele streamen min der, for eksempel. Eller på Snapchat. Det setter jeg også veldig stor pris på. Hvis jeg klarer 20 likes på streamen, så hadde det vært helt super. Han må være 50 år, han er fyren her. Helt herlig. Har du en trevlig favoritt på sånn self-story? Ja, gjerne del den der hvis du har lyst til det, altså. Ja, det er sånn til stor pris. Ok, hvor er detaljert bedre bilder? Du fikk ikke med dama. Nei, det var for dumt. Du tegna jo ikke jenta. She loves the outdoors. how so? She's a city girl. I'm sure she gets tired of Manhattan. And when she was little, she loved playing in the garden back in Men Hanover, ja, especially det var around fint uansett. the pond. Are you alright? I just miss her. Du bare savner henne. Du savner Betty, er det det du mener? Kan jeg sitte der, ja? Nei, det kan jeg ikke. Undersøk. Hvorfor undersøker du den? Var det noe spesielt med den da? Hva skal jeg? Er det spillet liksom? Er det noe mer? Det er en båt herfor. A boat! Teddy! A hot dog! This is our ticket out of here! Not without Betty. Ikke uten Betty. Men hun er ikke i live. Er det hull i båten? Besides, there's a hole in this boat. It'll sink before it gets 10 yards from shore. It's curious. The state of the Ja, boat. men så prøv å fikse It's like they båten da. stopped taking care of them. Seems short-sighted. How would they fish? Or get anywhere at all? Hva er det du driver på med? Hvor du kaster den da? Veida, ja. Hvorfor kaster du den dit bort? Det er en annen båt der, det er det, men jeg kan ikke gjøre det. What's this? Remnants of the mining operation. What, mine? There was a mine here, but it closed down 20 years ago. I was just checking for a sense of humor. Still nowhere to be found. Where do these tracks lead? To the mine. Where else would they go? I don't know. A castle up in the mountains? Where the frost giants live?
And this is how they receive their monthly offering of meat from the villagers. Er det noe... I hope. Where do these tracks lead? To the mine. Where else would they go? I don't know. A castle up in the mountains? Ja, where jeg skal gjøre det. giants live? And this is how they receive their monthly offering of meat from the villagers. Goat, I hope. Dannebrog. Ja, jeg så det. Marveid da, ok, nice. Ja, du fikk i hvert fall bilde av at jeg heter Marveid av det, så det er nice. Du åpnet den, jeg gjorde det. Skal vi se. Skal vi gå opp her, eller? Eller skal du bare leke rundt? Hun er veldig... Hun leker en jente. Kan vi egentlig gå opp No her? trespassing for traitors. Cool. Want to jump the gate and explore what's on the other side? Vi er ikke forrædere. Adgang forbudt. What do you Eller say, ikke sport? spesielt bygges jo med tanke på å hoppe over porten og fortsette stien. Farlig. Teddy? Hello? It's not safe. Oh, horse feathers! You may be the most boring man in this country. Where's your sense of adventure, old sport? Don't you want to see where these tracks go? I've had enough adventure on this side of the fence. Besides, they wrote no trespassing for a reason. You're such a terrible bore, Teddy Bear. Men jeg ville I'll wager over. 1,000 clams. You'll jump this gate at some point. If you... Fuck, kan vi gå tilbake til Leave Betty tittelskjermen on the og other gjøre side. det på nytt igjen? Frederick Fretland. Who are these traitors he refers to? What now? We've looked everywhere. There really doesn't seem to be anyone around. Maybe we missed something. An important clue. How about the general store? We haven't been inside yet. It looked deserted, but worth another look, I guess. Å, seriøst. Skal vi legit tilbake dit igjen? Ja, kom da. Nå går vi tilbake. Kommer du? Skal du stå der og... Hallo? What if everyone turned into a pebble? What the And hell? they can't speak, but they see and feel everything that happens to you. There's something very wrong with your head. Wouldn't that just... Ok, hun bare Why I'd be a teleporterte murderer. seg. Oi, that ass. Jeg bare tuller. Jeg bare kødder. Alla Mr. Lucky, hvordan har du det? Hvor er det du egentlig kaster de steinene der? Du kaster de jo ikke i vattnet. Jeg føler hun kastet det i sted der vi skal. Å, det er tegn. Nei, det trenger vi ikke. Hvor er det jeg skal? Jeg vet at jeg skal til Gud. What did they use this for? Bringing the ore down from the mine before it was loaded onto boats. So, diamonds? Gold? Or just boring old silver? Var den der i Rock, stad? which contains I iron know, deposits that Og var denne her i stad? Til minne to om. minne om. It's a memorial. 3 men died when the mine collapsed in 1902. Georg Hatlestad, Niels Framberg. Men jeg tror ikke denne var her i See, this stad. is like working a regular job. Did you say Fretland? Another family member. Men hva søren? Det er litt rart.
Frederick, Fretland, and son. Johan's brother and nephew. The Fretlands have their fingers in all the pies, including the only store in town. Is that? Lizzie, come here. It's Betty's hat. She was here. She could still be in there. Betty? Betty! Are you sure, Edward? I mean, it's just a hat. Is it even a hat? I'm not I know sure my sister's hat, Lizzie. I have to get inside. What about the breaking and entering part? I could care less what they call it. Den er ikke åpen, den døra da. Knus vinduet! Knus det! Å, herregud. Det var som fanken da. Hvis vi skal faktisk... Kan jeg ikke bruke den spaden her? Det hadde vært veldig flott. Du som er så flink til å kaste steiner da. Ja, du. Kan ikke du bare bruke en stein da? Nei vel. Where are you going? Jeg vet ikke hvor jeg går hen. Jo, jeg vet det, at vi leter etter en vei inn, men... det var ikke en vei inn. Jo. I need to get inside. If Betty's in there. Perhaps there's a back door. Or an open window. Er det en bakdør? Det er ikke en bakdør. Vinduene funker ikke. Jeg er stuck. Jeg kan ikke ta den spaden. Jeg vil inn. Gå opp stigen. Man kan ikke gå opp stigen. Jeg har prøvd. Det kan være en stige på andre siden da. Har jeg prøvd i vinduene her? Og det vinduet her er jo åpent. Here's an open window. You seem eager to break the law. I approve. Dra vinduet da. It won't budge. Don't be a milquetoast. Well, it's stuck. Attaboy, Teddy. You can do this. Dra hardere det. Come on, du har det. Ah, come on da. I believe I'm actually breaking. Whoops, Daisy. Oh my, Teddy. You're such a sap. Ja, skal du reise deg opp? Gå inn. Oopsie daisy. A cat burglar would, by definition, enter a building on a higher floor. The state of this place. Oh, Betty. Edward. I hope we weren't Ok, here. kan vi lukke igjen døra? Jeg vil ikke ha en barnemodell inn her. Not necessarily human blood. Well, that's all right then. What does it say? Barnemodell. Det står barnemodell. Ja. Someone murdered a barn? Yes. Det er det som står der, ok? Barn means child, and mortar, that's... Child murder. Ja, du har helt They rett. murdered a child? Someone thought so. Probably the same someone who vandalized the store.
Gi dette Betty. Hvis hun kanskje er barnet. I'm not sure how I feel about being in here. Don't be ridiculous. We're all alone. What else do you suggest we do? Du tok Betty. Det er trist. Ja. Vi kan ikke ringe politiet. Selvfølgelig er den død. Hat's in here. Calm down, old boy. Anyway, how's a hat going to help us? Who knows what else is in here? There could be more clues. All right. Vi tar penger. Everything's Vi jade. raner. We made it into the store. I'm sure we'll find a way through that door. Kommer du? Ok, du er det. Du følger med. Ok. Herregud. What are you doing? Looking for keys. Your life of crime continues. The keys are all gone. Some thieving thieves beat you to it. Rascals. There's a note. Is it written in Viking runes? What does it say? It's from Simon. Det er fra Simon. Jeg puttet den i kassa. Yai put it means I put. Knuckle is key. Casa. Ja, I du don't know putta what that nøkkelen word i means. kassa. You put the key in the casa? Casa. I wish I had my dictionary. Jeg sa jo jeg No, skulle to se i best kassa was med en gang, So og the da key ville was ikke moved. at jeg skulle se i kassa, men... But where to? Somewhere safer. Or more convenient. Can we really trust your translations? You only started studying a month ago. I spent the summer reading, and I had a lot of free time on the ocean voyage. Come Røykepipe. on, how much could you possibly pick up in a few months? You know my mind, it's a sponge. Det er jo meg og Wolfie, jo. Så blir det mørkt ute. Nei, det er ødelagt. Out of order. Why hasn't it been fixed? Perhaps there wasn't much demand for it anymore. Hvorfor må du dytte til meg? S-O-S. Oh boy. Casa. So that's what it means. Cash register. Ja, det er det det betyr. Åpne. You're a genuine gangster now, old fruit. Don't worry. Där If har you du get busted, nyckeln. I'll come visit you in the... Wasn't there supposed to be a key? Here it is. Jeg elsker at hun der en jente der er så irriterende. Skal vi se her. Ja, du liker den hatten. Du har lyst på den hatten der, ja. Ja, jeg ser det. Ja, den passer egentlig på høyet ditt, da. Det gjør det. It is her hat. Teddy, I'm not Betty sure was that's... here, and not long ago. Okay, but if that is her hat, what's it doing in a locked storeroom? Another breadcrumb. That's not an answer. I know for sure she was here. That's what matters. You know best, Edward. So, what now? If this is a breadcrumb, where's the next one? There must be a reason her hat's in this room. Lass. A handwritten note. I'm not blind. What does it say, you silly goose? It's hard to read. I'm not sure my translation will be... Johan, you... Nectar. Refuse. You refuse to speak to me, so I write this letter instead. It's from Frederick Fretland to his brother. Jaha. Simon did not
Bloody hell. Simon did not murder your Ruth. He was fond of his cousin. Ruth. Oh. Ruth is the daughter of Anna and Johan, which means the little girl in the photograph at the farmhouse. Oh, Edward. The Fretland girl was murdered. This is simply awful. Simon was working at the farm while I tended to the store. I would have seen him had he passed on the way up to the cliffs. They thought Simon killed Ruth. His own cousin. Ruth was... what's that word? Dette spillende. Ruth was always playing on the rocks below the church. She must have fallen by accident. And it Jaha. ends there. Om bara folk vet Frederick uheld. never finished it. And Johan never read it. Not that it would have made a difference. If Johan The thought... mob showed up for Simon. His father would have tried to protect him. September 17th. You would have been here, Betty. Rocks below the church. Isn't the church right above us? Edward, come look at this. That's the cliff. Right there. The one in the note? I bet you 1,000,000 clams. Det er en kliffa der. Hvordan kliffe? I guess that could be where... Let's check it out. No, Lissy, wait. What? Tok hun selvmord? Eller hva skjedde? Det er så sykt. I found it, Teddy. The cliff. I'm standing right below it. What are you doing? This doesn't concern us. The little girl died. We're staying in her home, for God's sake. Are you completely without heart? Get yourself up here, Edward Harden, right this minute. Hvordan kom hun seg opp der? Come on, it's an easy climb. This looks very dangerous. Oh, you're a big boy. Start acting like it. It's not Mount Everest. I don't know about Det er this. ikke Mount Everest. Å, der sa hun det. Whoopsie-daisy. Upsi-dupsi. What is this? Where little Ruth died. You're being morbid. And this is a distraction. I'm here for Betty, not because some girl got Edward. herself... You insensitive brute. You're like the Tin Woodman, no heart. You know, you've grown cold and mean in that horrid study of yours. With only books and bugs to keep you company for years and years and years. There are other people in this world, you know. It's not all about you. Det er jo You're helt going sant to do da. this. If not for Ruth, then for us. We're going to figure out what happened to the poor girl. Together. Sammen. Skada. Han registrerer at Kristen er bøyd og lyses fra en stor kraft. Something struck this bush. She must have landed on it when... on her way down. That's ghastly. Det er det jeg mener, at kanskje hun har falt. Long fall. Far enough to crush the girl's skull. Edward Charles Harden. What? Oh, you're hopeless. It's a long fall. Far enough to crush the girl's skull. Edward Charles Harden. What? Oh, you're hopeless. That's been here a while. Didn't you say it happened over a month ago? You'd think her family would have replaced it with fresh flowers. Is that blood? The girl could have hit her head on that rock. There would have been plenty of blood. That's awful. I think there's something behind it. Can you move the rock aside? Hva er det? It must be Ruth's. Where's the head? Maybe the killer also decapitates dolls. Hold on. This pin. This is old. Very old. Looks like something from the Viking era. We are in the land of Vikings.
This could be 1,000 years old. It does not belong in a child's doll. Who cares? Ja. Ruth is dead and you're obsessing about a rusty old pin? Let's go further up. Maybe we'll find more clues. Skal vi til kirka? Come on, old sport. It's not far. Kom igjen. Can you wait just 1 minute so that I can catch my... Har jeg mistet mot? Ja, antagelig. breath? Jeg hadde veldig mange moderatorer da. Did you follow the same path, Betty? Or am I just stumbling through darkness? You can see clear beyond the edge of the world. Right. It is awfully chilly. One Oh, second. teddy bear. We need to take you out walking more often. So, the girl fell from up here. Was pushed, you mean? Can you see What? how she fell? Hvorfor sa datamaskin? Hvorfor sa nei på at datamaskin skal gå og henge seg? Hva søren? Hvorfor sa datamaskin det? What the hell? Hvem har adda det? Hvem har adda en command som heter det? Hvem har adda det? Hvem har adda en command som heter datamaskin? If she fell head first on that rock, she'd have died instantly. Edward, honestly. You wanted to learn more. This is you learning more. She hit her head and fell into the bush where I found her doll. Happy now, Alice? Vent, den What commanden. was she doing up Jeg here in vet the ikke first hva place? som er galt med iPoden min. She was a child. Children play in dangerous Den commanden places. There must be more to eksisterer it. ikke, står det. Let's find out where this path leads. No, absolutely not. I don't have time for this nonsense. We're running out of daylight, and Betty's still Ja, det still var out there. Hvorfor kom det opp som der datamaskin? Ja, jeg er noob. Lissy, slow down. I can't keep up with you. Who knows what's up there? It's not worth the risk of falling and breaking something. Det fungerte ikke å delete Lizzie? Chrome med datamaskin. Are you there? Slutt å adde masse greier da. Teddy, Hvem er det? Look away, Lissy. is this what happened to the villagers? They killed themselves? It's one body. Let's not jump to conclusions. This is just ghastly. What? Altså, seriøst. Kan dere ikke bare slutte? Made him do this? How long has he been? From the state of the body, Det er ikke morsomt. perhaps a couple of weeks. What does that say? God forgive me. Don't suicides go to hell? Isn't that what your father said when Stop. your mother drowned Don't. herself? Jo, jeg kan vide, for da må jeg gå og fjerne alle de greiene. Og det gidder jeg ikke. Nei, fordi at jeg har 500 commands, så da må jeg lete gjennom alle sammen.
Ja, du kunne ha hatt en annen command enn det da, vet du. Jeg har så masse sånne der greier. Å, herregud. Who was he? One of the Fretlanders? It's not Johan. Selvfølgelig or Frederick. tok de And selvmord. he's too altså. old to be Simon. Ja, men Wolfie skal alltid tulle når det gjelder moderator. Do you think this has something to do with Ruth? Maybe she came across the hanged man before she died, and it scared her. So she ran. Hva det sånn hvis man skriver spørsmålstegn at det kommer ut noe? This happened later. There's some consolation in that, I guess. Maybe it's the killer. The guilt ate him up and he offed himself. That's just speculation with no basis in fact. Ja, den kan sikkert There's nothing være more to do til here. det. I'm going back. Let the poor soul rest in peace. Does it look like he's resting in peace? You're just going to leave him hanging? You're an insensitive brute. Siden jeg skrev I'm here for retard, Betty. skrev botten min retard. Gjorde den det? Altså, den som har moderator må slutte å adde masse random greier. Det bare er så teit. Nei, men det du gjør, Wolfie, er det at du for det meste bare tuller med moden din, egentlig. This is... It's tragic, but really none of my concern. Betty. Nei, du må jo ikke ha mod for å være i You don't care chatten about anyone din. else. Det er liksom mod er jo bare for å hjelpe i chatten, liksom. Kan jeg gå opp til kirka? I'm trying to talk to you, Edward. Please pay attention. Å, herregud. Må jeg tilbake til deg? Hva vi skal snakke om da? Edward Charles Harden. Don't be rude. Er jeg frekk? Ja, det er jeg. Hvordan vet du at jeg er det? What if that was me up there? Would you care then? All you do is obsess over a scarf and a hat and ugh. It's all I have of Betty. Betty, there she is again. Edward, the hanged man, he's someone. Look at me when I'm talking to you. Ja, jeg ser på deg. Anyway, Edward, the hanged man, he's someone. No matter what Ja, he jeg vet did at han or er didn't en. do, he deserves respect. Would you please just do this one decent deed? If not for me, then for yourself. Or for your Betty. What are you doing? You can't just pull him down by his legs. Try loosening the noose. I can't reach that far. Kan vi ikke bare gå opp til kirka? What are you doing? You can't just pull him down by his legs. Jeg Try bryr loosening meg the ikke. noose. I can't reach that far. Kan vi ikke, please, ikke bry oss om det der like? Jeg er ikke så veldig glad i det her like her. Why? I'm going to be sick. I can't do this. Yes, you can. Teddy. Edward. I know you can. Tenk hvis han plutselig kommer You've til been through livet. much worse.
Where are the Jaha. Fretlands, Edward? It's been 2 days. If they're not back tonight, They're not coming back. perhaps they left after their daughter died. Was murdered, you mean? Isn't that what we think happened? She was probably murdered. And you think Simon did it? Your guess is as good as mine. It could have been an accident. You're really not helping. Can we talk about this tomorrow? I'm sorry. You're exhausted. I buried a corpse today, Alice. I know. I'm sorry. Why don't you sleep in the guest bedroom? The couch is fine. The Fretlands could still come home. All right. Just don't come crying to me if you wake up with a crick in your neck. I'll be up for a while, if you feel like talking. Hvor er han? What did you find? Someone tried to burn this. Just like the book. Isn't that odd? It's addressed to Mrs. Fretland. My dearest Anna. It's from her sister, Margaret. Miss Smith? I really shouldn't. Really? How else are we going to figure out what happened? Keep reading. My dearest Anna, I miss you so very, very much. The baby is due soon, and I wish for our family to reunite before... It's been 7 years since the dreadful incident at the mine. Can we not convince Frederick and Johan to forgive and forget? I know there are things Frederick has not told me about what they found and why they parted ways. Their grudge is tearing us all apart. Frederick won't even let me speak to half of our neighbors, accusing them of treason. He's so very angry and full of regrets. It's eating him up. And we... And we what? The rest is unreadable. Margaret reached out to her sister, but I guess it didn't work. This was written before Simon was born, but burned recently. Det litt rart da. Jeg kan ikke ha green screen her. Beklager, jeg kan ikke ha green screen her. Jeg vet det gjør det mye bedre, men jeg kan ikke ha green screen her. Skulle gjerne ønske det, men... Jeg vet det er veldig bra å ha green screen, men jeg kan ikke ha det. Kanskje når jeg flytter ut, men jeg kan ikke ha det her. Det er cirka. Skulle bare sjekke om de funker. Halla Snipes, hvordan har du det? Hvorfor ble ikke hun med meg? Kan jeg lese den der boka nå, eller? Jeg kan lese den! Nei. Snu siden. Tilbake.
Ja, men... Jeg er ikke på første siden nå, ja. Jeg så på tegningene hennes da hun var ute. Hun har en slik fantasi. 15. september 1923. Vi mottok et nytt brev fra herr Harden. Han kommer i oktober som planlagt. Jeg gleder meg til å ha noen andre å snakke med. Om kun i noen få dager. Ikke at Johan ikke er godt selskap, men vi har lite å snakke om utenom våre daglige rutiner. Jeg har ikke sett spor av herr Hardens søster enda. Hun dro fra Ålesund for flere uker siden. Hvor kan hun være? Hun kan ha bestemt seg for å stoppe på veien. Vi har ikke hørt noe. Vi snakker sjelden med noen utenfor Gråvik nå om dagen. Jeg håper hun har det bra. Jeg vil ikke at herr Harden skal komme hele denne veien til ingen nytte. Ruff er fortsatt hemmelighetsfull. Jeg vet at hun skjuler noe. En dag vil jeg følge etter henne. 9. september 1923. Ingen gudstjeneste i dag heller. Presten har ikke vært her siden minnegudstjenesten i juli. Johan tror ikke at han kommer tilbake. Han har gitt opp på Gråvik som alle andre. Jeg tror jeg holder på å bli forstjålet 15. september 1923. Noen ødela båten, og i løpet av natten der den tredje denne måneden Johan mistenker selvsagt Fredrik. Jeg frykter at noen bobler opp til overflaten igjen etter at alle disse årene. Jeg føler meg virkelig ikke bra og tilbrakte mesteparten av gårsdagen og i dag i sengen. Ruff var søt å komme potetsuppe og te med melk og honning til meg. 18. september 1923. Hun har forlatt oss. Vår kjæreste Ruff er borte. Jaha, jeg kan ikke tro det var Sime som gjorde det. Hun er også borte nå. Og med han alt håpet Gråvik hadde igjen. Var det flere sider? Jeg vet ikke. Det her har jeg vel lest. Vent. Nei, jeg skal ikke gå ut. Kanskje det bare er det? Ja, han bryr meg ikke. Kanskje vi kan gå inn den døra der. Nei vel. Har jeg noe å si hvordan rom jeg ligger på? Jeg skulle vel gå og legge meg. Jeg vet ikke hvordan rom jeg skal ligge på. Det vet jeg ikke. Fortalte meg ingenting om hvordan rom jeg skulle ligge. Det er bare inne her. Er det ikke inne her? Nei, jeg kan ikke gå inn der. Å, dæken. Hvorfor er du så skummel? Ja, les da. Nei.
Antagelig ikke. Så kan jeg ikke lese den tingen. These headlines make more sense now. Johan sells his share, and the cave-in occurs shortly thereafter, killing 3 people. Including the younger brother. The investor pulls out, leaving Frederick with the bills. Oh, I feel awful for everyone. Losing a brother, losing the business. There were no happy endings here. Nei, det var ikke noe happy ending, det var det ikke. Hvorfor er du bare så plutselig i alle kanter? Hvorfor kunne jeg ikke lese den tingen her, da? Åja, hva? Jeg kan ikke lese den sånn... Thank you for your gracious narrating tips and stay in your home this October, bla bla bla. Jeg vet jo ikke hva som står der da. Står du der fortsatt? Jeg liker at jeg kan hoppe på sånn. Hoppe, sprette, hoppe. Jeg velger å hoppe at jeg også, ser du det, hæ? Oi, der kan jeg bli stuck. Phew! Hvis jeg hadde blitt stuck der nå, så hadde det blitt litt teit. Plasser hatt. What are you doing? Betty will want these back. I don't think it's healthy. Not now, please. I'm exhausted. Hvorfor står det fortsatt på R-les? Quite the day, huh? I'm ready to pass out. Where will you sleep? I'll be up for a while. My mind's simply racing. Don't stay up late. Wake me if you hear the Fretlins arriving. Of course. And I'll keep my eyes open for any ghosts that might want to haunt you in your sleep. There are no... Hush now. Sleep. Hvorfor står det sånn fortsatt R? Selvfølgelig får Wolfie tilbake moden sin senere. Og det får vi se på dag 3. Er det seriøst en dag 3? Å, fy søren. Herregud. Det spillet her er veldig langt. Det er en dag 3. Yo! Men ikke noe heter fra at favorittmoden deres prefererer. Det er fortsatt en stram og flott kar. Jo, selvfølgelig kan jeg bli litt sånn der forbannet når dere kødder med Nightbot, eller alle sammen. Jeg hørte hun Lissy som kom ned. Lissy! Men jeg har så mange mods. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre med det. Hun er jo ikke over på. Hvis jeg får se henne i bare et trusa. Nei, da gjør ikke det. Når går det an til å finne en nøkkel til det rommet der? Nei, men der har vi Wolfie. Nei, det kødder bare.
Jeg vet, du bør ha noe med 3 til 6 mods, ikke flere enn det. Jeg tror jeg har flere enn det. Og det er et problem. Hvilket spill er det? Det står i titelen. Det heter Draugen. Veldig vakker grafikk. Det kan jeg vise deg her. Det er lagd, nei, det er engelske personer som har lagd det spillet, men det er i Norge. Se på det grafikken her. Helt utrolig grafikk her. Helt fantastisk. Ja. Hvem bryr seg? Vi tror ikke å ha en skiftenøkkel bak stedet sitt for å bety noe. Ja, det var den døra der jeg ikke kunne komme. Hvor er jo hen? Du er her inne, jeg vet det. Yes! Are you paying attention? Jeg visste du likte det rommet her. Can you imagine? One moment you're living a perfectly happy life. Nei, men der er Solvik. Nothing. Darkness. Se på Wolfie. Forever and ever. Maybe there's something here that can tell us what happened to her. This is a waste of my time. We might be the only ones left to tell her story, Edward. You're just being melodramatic. Melodramatisk. I'll help you look. Skal tro hva det ordet betyr for noe. Jeg er ikke helt There's sikker. still no sign of the Fretlands. Maybe they left Vel, town det after ber om Ruth deg. died. What's the point of this? I should be looking for Betty. I hate you sometimes. Jeg hater den. Wow. Wow, det er noen sterke ord det, vet du det? What am I looking Hater for? er et Anything out of the sterkt ord. ordinary. Something that could... Ruth was an artist. This is very primitive. Have you ever met a child, Edward? She wasn't Monet. She was 8. She found something. Where's that supposed to be? A cave. Or the... Mine. It could be. But what did she find? Det var det jeg snakket om. Something Jeg important tror enough to nok det draw. er en gruve i det spillet her. Så det var det jeg prøvde å lete etter. Kanskje det er en sånn gruve et eller annet sted. Draugen. Hey, the undead Draugen. monster from those folk tales you read. Er det sånn Draugen ser Odd ut? book for a child to have. I don't know. Children love Draugen scary har en stories. veldig stor This looks munn interesting. og Read some of it to me, lever i vattnet. please. Kan jeg lese? Jeg vil lese om Draugen. Hysj, hysj. Nå skal du være stille. Jeg skal lese om Draugen. In Norwegian folklore, I norske the sagn opptrer appearance of Draugen Draugen, gjenferd av a en druknet reanimated fisker corpse som of a drowned mariner, dødsut. heralds Ringer. death. Draugen haunts the Draugen black gjensugger det seas svarte in a havet i shattered en boat. kunstbåt. Beiset The har beast has a en man's manns body kropp og and bærer wears a skinnhyre. sou'wester. But instead of a Men i head, stedet for et there is hode har tangled han en seaweed, tangvasse og and the revenant's chilling engarens cry is freezes mortal blood fryser to dødes ice. blod til is. Wow. Draugen has the Draugen har power evnen til å to enter komme the inn i dreams of the living. drømmene til levende. If you Å wake ja, from such a ok. dream, Hvis du våkner fra en you have slik been drøm, har du spared. litt spart, men though someone close to nær you, deg. Er Draugen her? Fy søren. that's enough of that. Nok om det. Det It's er nonsense, of noe course. selvsagt ikke Not noe something a barn child burde should be lese. reading. Do you think Draugen took our Tror boat? du Draugen tok båten? Maybe vår? he's out Kanskje there, han er der ute on på the fjorden fjord, og venter på waiting oss. for nightfall so he can Skal vi så- return to shore. No. Nei. Your soul lacks Draugen. poetry, Edward Charles Harden. I pity you. Hold kjeften, Veida. Vi prøver å lese. Men jeg leste det før dere. Så er det Draugen i mindre utgave. Jeg leste det før dere, kan She jeg? made her bed that morning. Before she... Or her parents did. It doesn't matter. It tells us nothing. Why are you like this today? Betty's not the only person in the world that matters. She matters the most to me. Ain't that the truth? Draugen er jo sykt stilig, da. Draugen, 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 Draugen. Den bamsen har en escape-plan. Hva er det den bamsen ser på? Vent nå litt her. Wolfie Discord. Nei, blir du med ut en tur? Jeg får ikke lov til å gå ut. Er det Draugen? Det er Draugen.
Ruth never finished this. What does that spell? F-O-R-B. Forbannelsen. Forbannelse. Curse. Who's that figure supposed to be? It's Det creepy. Draugen. It looks a bit like the Draugen in her book. A figment of her imagination. But the box she drew. It looks like this box under her desk. Really? Let me see. Pull it out. What is this? Wow. I believe this might qualify as actual treasure. Is that Norwegian money? Sort of, but Is that Norwegian money? Viking coins. Are they valuable? Not in terms of monetary value, but historically. Folkens donerte meg They belong in a Norwegian money. museum. Looks like Ruth had her own private museum. Why would a child have these artifacts? She must have enjoyed Is collecting that while playing with them. Norwegian These are money? much too precious to play with. She should have given these to an adult. She was a child, Edward. To her, they were just shiny toys. Wait! The pin! On the doll! Det er mye This jobb is å where være en it bond. came from, her collection. But where did she find these treasures? If we're to believe her drawing, perhaps the mine. She may have found a grave site. Wherever she found them, she wanted to keep them hidden. You think someone found out? These items wouldn't necessarily be worth much, except to a historian or archaeologist. What if this is how... I mean, if someone learned she'd been collecting treasures, they might be willing to do terrible things. Skal du Kan vi kjøpe noe Kan vi kjøpe en ny båt for det? Hvorfor gjør vi ikke det? Vi kjøper en ny båt for de. Den skatten der. Det var en god idé. Synes nå jeg i hvert fall. Vi tar med den skatten her, så kjøper vi en ny båt. Ok? Nei vel. Kan jeg gå ut nå? Å, fy søren. Hva er det jeg skal gjøre her inne nå, da? She made her bed that morning. Before she... Or her Det parents. har vi hørt. It doesn't matter. It tells us nothing. Why are you like this today? Betty's not the only person in the world that matters. She matters the most to me. Ain't that the truth? She means the That most must be to me. Ruth and Simon's fathers. Perhaps. They weren't on the best of terms. They look like they want to kill each other. To a child, maybe it looked worse than it was. Children are more insightful than you give them credit for, Teddy Bear. Og jenta der irriterer meg. Kan du ikke bare holde kjeft i et sekund? Kan jeg gå ut nå, da? Kan vi ikke bare ta med skatt og kjøpe en ny båt? La oss se på meg, Lordus og Wolfie. This must be the village church. That's Ruth and her family on one side of the aisle. Simon and his Like og father del on the streamen other. for The gratis community godteri. divided. Ja, er du ferdig? There's a story here. The treasure box, the drawings. The overactive mind of an imaginative child. She Det didn't var veldig imagine fint the hår, Viking da, det skal jeg si artifacts. deg. You shouldn't be so Det dismissive. eneste jeg liker med The det. drawings could be her way of dealing with traumatic This events. is what happens when I read you the principles of psychology. You get notions. You say that like it's a bad thing. Ruth was troubled. The village was troubled, and... Is that a... bell? Church bell. Someone's here. Maybe Betty. Why would Betty Nei, ring the bell? Draugen er her. Perhaps she's in trouble. I need to get to the church right now. Wait, isn't it more likely to be the person you saw the other night? I told you, I'm not sure that was anything. Come on. Go ahead. I'll catch up with you before you get there. I need a minute to think about.
Tenk hvis... Jeg vil finne nøkker til den døra her. Kanskje det er noe secret inni der. Kan jeg ta med meg den røykpipa? Let's go to the kirke. The church. Halla, Icy. Velkommen til Draugen. Verdens beste spill ever. Hvordan vei går jeg til kirka da? Å herregud, jeg husker ikke jeg. Så hvis jeg skal gå til kirka, kan du anvende fra serveren. Du får spørre Wolfie, for det er ikke jeg som er selve hosten. Så det får du spørre Wolfie om Maris. Han skal selvfølgelig ta anvende det, for det er det jeg som bestemmer. Så Wolfie, vær så snill å ta anvende med Maris, for det at han skal stoppe med å griefe, ok? Det er vel den veien her som er veien opp til kirka, vel? Vi skal på kirketur, folkens! Jeg lover deg at hun jenta kommer til å teleporte fra ingen steder. Det så jeg i stad. Gjerne like og del streamen. Jeg håper vi klarer 20 likes. Da det setter stor pris på. Kan du spørre han? Jeg skal ta og spørre han nå. Det kan jeg gjerne. Skal vi se. Wolfie. Ta og unbande Merk. Halla Even, velkommen til stream. Gjerne like og del streamen, folkens. Da det setter stor pris på. Ta og unbande Merk. Det er MC-server. Hvordan går det? Er du fra Sverige? Er du fra Sverige? Velkommen. Det er stilig å ha svenske folk på streamen, det er det. Nei, men her er kirka. Kunngjøring. Ja, den så vi vel i stad, det gjorde vi. July 24th. Memorial service. Skal jeg få tilbake modden? Nei, ikke akkurat nå. This past summer. No services after that. En nei, det er nok et skje til 6 mods. Ja, det synes vel jeg også, egentlig. All these fresh graves. Ja, se der, ja. Og bare sånn. Skal bare teleporte meg bak deg, jeg. You wouldn't understand. Elizabeth and I... Altså, i stad så at hun legit teleportet seg. Board up a church. Keep the ghost gone fishing? God is not here. Hun legit teleporter seg i stad. Men det får bare være. Det er bare sånn spillet er. Hvem ville ha vært kjæreste med hun her? Nature, not God. Hun er sikkert veldig smart. Kan mye. Men jeg vet ikke. Skriv ja hvis du vil være kjæreste med henne her. Så hadde det vært en ting på ekte, liksom. Altså, hun er jo sikkert en ting på ekte. Det er jo. For de hadde, selvfølgelig hadde de laget karakteren her. Hun er jo en ting på ekte. For det at de lagde jo hun her karakteren i spillet, så da er jo sikkert en karakter. Ja, dere skjønner. Hun her finnes sikkert på ekte, vel? Helvete. Gud, det er ikke her. Nei, skal vi gå tilbake, så skal jeg vise dere at Gud er her. For litt over 1 time siden så vi det at Jesus var her. Nei, men hvem er der da? Jesus. Jesus er der. Rop! Hello? I heard the bell. This is giving me I'm here to help. heebie-jeebies. These boards look flimsy enough to break. Ja, det var i hvert fall ikke creepy å gå rundt her, nei.
Jeg kan ikke gå rundt her. Hva jeg skal for noe? Fjær? Jeg kan gjøre det. Vær sterk. Er det multiplayer? Jeg tror det bare er en player. Det er nok bare en player nå. Jeg tror ikke du kan være hos jenta der. Det hadde vært alt for bra. Betty? Are you here? Hello? This is Edward Harden. I'm looking for my sister, Elizabeth. Stop shouting, Edward. We're alone. What's this rope for? The bell. Nei, det er fordi at Betty hengte seg selv her. This is the bell we heard ringing? I don't see any other bells. So you have to stand here. What's this? Og du spiller Hand Simulator. Jeg kommer nok til å legge ut en video om det Teddy, look. senere en dag. Edward. Jeg har allerede filmet en video på det, så... Hæ, hva det er for noe? Lizzie, look. Betty's gloves. Betty's They are hands. definitely Betty's. Oh, She got Pete's these sake. in Boston before she left for New York. She bought them at Woolworth. I remember the day she... She's here. Hun er her. Hvor And er why hun? would she leave her clothes lying around? It doesn't make Breadcrumbs. sense. She's sending me a message. She knew I'd recognize her gloves, her hat. She's left a trail for me to follow, like Ariadne's red thread. We're not in a labyrinth. Betty will have left more crumbs. Betty. You're turning into such a pill. Betty, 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 ooh. Betty, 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 ooh. What happened here? The sign on the door. God is not here. What's that? The last sermon that was Den held siste here. prekens ble What does it say? The vicar's handwriting is hard to decipher, and the language. For jeg språket på engelsk, så er det norsk, er det liksom prøver å få det Talks about the village being divided for 20 Det er years. fordi at det er engelske This personer sermon som was har held on laget the anniversary of the spillet accident Icy. this past summer. He's asking the congregation to help heal old wounds, to forgive, move on. Something to the effect of, you sit in separate aisles in God's house. Like Ruth's drawing. I told you, she was perceptive. Men jeg har det på norsk undertekst. Here's Forbannelse. something else. Many of you believe Grovik was cursed 20 years ago. Jo, spillet er i God Norge, has men not det er cursed engelske personer som har This laget curse spillet. is of your own making. Ruth's drawing mentioned Spillet curse. er i What do you Norge, think that means? It means they believed they were cursed. i en norsk and that fjord. they needed something or someone to blame for their misfortune. I en norsk fjord, det er vel det det står. Så det er vel Sounds like engelskpersoner Grovik som split in Between those ja, who liker stood by Norge, Johan da. and those who supported Frederick. Because of Ruth? The sermon is from before that. No, this is all about the preceding 20 years of division and disagreements. Jeg vet ikke hvordan norsk fjord det er, men det Tilgi er hverandre. en norsk Edward? fjord. Så. Forgive each other. It addresses Johan and Frederick directly. But I wonder if they were even here. Well, they Så were jeg kan twin finne brothers. ut av det. They must have been close once. How could they allow their grudge to escalate until... Pakker strøm på telefonen min, men nødvendigvis. Draugen game. Fjord. Doing a first person fjord, bla bla bla. Det føles veldig ut som sånn der Sandefjord, eller noe sånn der. Sandefjord.
Det er nå en fjord i Norge, da, så You call each jeg vet other ikke traitors, hvilken fjord i Norge but det the er, only men thing you've betrayed are the bonds det kan that unite dere us. i chatten prøve å finne ut av mens jeg spiller det spillet her, så... Tilgi hverandre. Edward? Forgive each other. It addresses Johan and Frederick directly, but I wonder if they were Jeg really lurer på here. hvilken fjord i They were twin Norge det brothers. spillet her They er. must have been close once. How could they allow their grudge to escalate until... Det er nå en You call each fjord other traitors, et sted i Norge but det the spillet only her thing er. you've betrayed are the bonds that unite us. Det kan jo hende at det står det. Nei, sikkert ikke. What are you doing? Hvorfor We're in a må hun church. alltid Thought you didn't believe in leke? God. I do believe in civility. Ja, kan du være litt høflig for det? Må du alltid leke? Det der er ikke Jesus. Eller jo? Nei. Det er noen helt andre. Jesus looks sad. Det What er reason would Jesus Jesus. have to be happy? Don't be blasphemous. Given that this is all fiction, blasphemy is a contradiction. Heretic. Hva er det med deg? Det er Mushi. Nei, Mushi er ikke noe Jesus. The church book, a record of births and deaths. So we can find out what happened to the people in the village? And Elizabeth. I mean, if she was dead, Her name would be in the book. Så er i boka. tore it to pieces. I don't think the missing pages left the church. Look, Vi kan ikke se mer i bok. how many pages are missing? I counted 4. They're probably all still here. I know. Let's make it a competition. 1-0 to Team Me. Må jeg gå og lete? Åh. Jeg fant den. I wanted you to find that one. Jeg ville I at know du what a skulle finne rotten loser you are. Jeg ville at du skulle finne den. Du står jo bare der og leker rundt. Found another one. You get it. It's right here. Fant en til? Hæ? Hvor du fant en til? Du står oppå her og gjør ingenting. The final dinner. The Last Supper. Who taught you about the New Du Testament? vet det bildet I pick der? up on things. Pappa min har Most folks aren't et sånt heathens, bilde like you. som ligner veldig på det, bare med... Ja. Pappa min har legit et sånt bilde som ligner noe på sånne der greier. Hvor er de bildene hen? Det... So what happened to... Hva ville du ha sagt hvis jeg hadde donert 1000 kroner? Jeg hadde klikket og gått opp til mamma min og sagt ifra. Just one more page missing. Bare en manglende. Søren. Hvor er det siste her? Du sa du fant den. Hva i... They considered this a sacred place. For them to destroy it. This was an act of desperation and anger. Isn't this a fire hazard? They're not always lit. Each candle Hva dag er du represents på? a Jeg single tror jeg er på prayer. dag That's a lot of 3. prayers. There were a lot of Jeg kan deaths. ikke gå forbi her, og hun sa at det var en igjen. Kanskje det er sånn secret det her. The final dinner. The last Det ser veldig ut som at det bildet her kan Testament. åpnes opp. I pick up on things. Most folks aren't heathens, like you. They considered this a sacred place. For them to destroy it.
Jeg kan gå opp på her og This was an act of desperation and anger. Nei. Nei. Nei, jeg er stuck. Faen. Å, herregud, går det an til å være så dum? Å, fy til helvete da. Jeg hater livet mitt. Frenggangen de ville bli lagret ved det siste lagringspunktet. Og hvor var det siste lagringspunktet da? Å, fy faen. Jeg gidder ikke gjøre alt igjen. Spørs hvor det siste lagringspunktet var. Ikke se at jeg må gjøre så dritmye på nytt igjen da. Å, fy søren, da vet jeg at jeg ikke skal gå opp der. Er det mulig? Hvor starter jeg fra hen? The church book. Ok, The record takk. of births and deaths. Takk. So we Jeg can find starter out bare what happened to the herfra. people in the village? And Det går fint. Elizabeth. I mean, if she was dead, Det går Her name fint. would be- Det går fint at jeg starter herfra. Så hadde jeg startet her fra huset. tore it to pieces. I don't think the missing pages left the church. Skal Look. aldri gå opp der igjen. Men det kunne ha vært noe bak her. Her kan jeg plukke de opp. Å, fy søren, hvor dum jeg var som How many bare pages gikk are opp missing? der. I counted 4. They're probably all still here. I Ja, know. det er Let's en, make og it a det er competition. to. 1-0 to Team Me. Jeg har latt meg plukke den opp da. I wanted you to find that one. Jeg ble så sykt I know what a irritert, rotten så jeg loser må you gjøre are. alt det her på nytt. Det er jo ikke noe bak der, vel? Så jeg går opp der nå. Found another one. Fant en. You get it. It's right. What are you doing? We're in a church. Thought you didn't believe in God. I do believe in civility. Just one more page missing. Og hvor den er hen, det vet jeg ikke. Where are you going? Ja, men tenk om den var ute da. Den må... Where are you going? Hold kjeft. Den er ute da. Den er jo... Jeg kan ikke gå opp der og bli støtt. What are you doing? Hvis det er den eneste måten. Den er ikke under trappa, vel? Er det noen som ser hvor den noten er? Jeg ser den ikke. The final dinner. The Last Supper. Who taught you about the New Testament? I pick up Er on things. dette noten Most jeg kan folks ta are her? heathens. What's that? The last sermon that was held here. What does it say? The vicar's handwriting is hard to decipher, and the language. He talks about the village being divided for 20 years. This sermon was held on the anniversary of the accident this past summer. He's asking the congregation to help heal old wounds, to forgive, move on. Something to the effect of, you sit in separate aisles in God's house. Like Ruth's drawing. I told you, she was perceptive.
Må jeg gå gjennom alt det her? Edward? Tror du mye ser videoen? Kanskje han gjør det. It addresses Johan and Frederick directly. But I wonder if they were even here. Well, they were twin brothers. They must have been close once. How could they allow their grudge to escalate until... You call each other traitors, but the only thing you've betrayed are the bonds that unite us. Here's something else. Many of you believe Grovik was cursed 20 years ago. God has not cursed you. This curse is of your own making. Ruth's drawing mentioned a curse. What do you think that means? It means they believed they were cursed, and that they needed something or someone to blame for their misfortune. It sounds like Grovik was split in two, between those who stood by Johan and those who supported Frederick. Because of Ruth? The sermon is from before that. No, this is all about the preceding 20 years of division and disagreements. Det seriøst noten. 2 for 2. A tie. Good job, Teddy. Stop, Lissy. This is not a game. Betty's out there. Oh, horse feathers. Stop being so gosh darn tedious, Edward. Betty, Betty, Betty. Will you ever shut up about your precious Betty? Put those pages back in the book, and I'll stop trying to cheer you. This book goes back years. It lists births and deaths. Here's the third Fretland brother. The one who died in the cave-in. Someone added the word for Banelson, probably quite recently. What does that mean again? Curse. That word is all over this book. Not just the men who died in the mine, but other deaths in the last 20 years. Ruth's drawing and the sermon both mentioned a curse. What do you think it means? I don't know. There were surprisingly few births. Perhaps they blame that on the curse as well. Snu siden. Look here. Mord. Det står Ruth mord der. Elsa Fretland. She was buried in the cemetery. And the next entry, Simon Fretland. Now this is interesting. Simon is dead? Oh, that's dreadful. He drowned. Oh, The day after Ruth drunknet. died. Probably no coincidence. See what's scribbled next to it? Ja. Ward? Murder. Who killed him? Ruth's father? Or the mob that trashed the store? It doesn't say. After the children, a half-dozen deaths in a single week. The curse. It's listed as the cause for every single death. Maybe there really was a curse. Primitive superstition. But something changed after Ruth and Simon. It might explain why there's no one around. Edward, if it Very killed Ken. everyone, how's that not a curse? Kanskje de døde ute når de var What does that fisker word say? eller noe, og så tok Next to those Draugen names dem. at the bottom. For a... Traitor. Forbannelsen. Edward? What's wrong? Final entry. There's no name. Alice, what if... Oh, Edward, no. Betty, It doesn't mean she's... she's not dead. She can't be. I'd know. Teddy. I need to see the grave for myself. Jeg tror nok Draugen Betty's er still Bigfoot. alive. Teddy? Where are you going? Don't leave me! Edward! You better not be here, Betty. I'll never forgive you. Hva skjer nå? Hvor skal jeg? Jeg vet ikke hvor jeg går hen. Ja, hvor går jeg?
Det lurer jeg også veldig mye. Hvorfor jeg sprenger bare? Jeg tror jeg går opp til den jenta igjen. Kan du ikke bare være med meg, da? Vi må finne ut av Betty-problemene. Where is it? What are you doing? Looking for the unmarked grave. Ok, vi skal finne etter graven. Ja, kom da. Somewhere. What are you going to do, Edward? It's here somewhere. What are you going to do, Edward? It's here somewhere. What are you going to do, Edward? Where is it? Kanskje en av de gravene er Bettys. This one. It's unmarked. What are you doing? Have you gone completely mad? Seriøst, hvorfor graver han den opp? Edward, stop it! Wow. Thank God. It's not her. Det er ikke henne, det er ikke It's Betty. not Betty. It's not her. Det er ikke henne. Edward, Hva har du gjort? what have you done? Det lurer jeg på. Hvorfor gjorde du det? It's not Elizabeth. I was so afraid. You're a monster. But I had to be sure. If Betty... To hell with your Betty! When did she ever shed a tear for you? Don't talk about my baby sister like Or that. what? Or what, Edward? What will you do? Ignore Kan us? hun jenta roe seg litt ned? You've spent your entire life chasing her. When are you going to Hadde do ikke du gjort det something samme hvis du hadde vært with glad i what's noen? left of it? Quiet! Just leave me be. Fine. See? What the hell just Alice? happened? Come back. Don't leave me alone. Please. Come back. I What? need you. Hvor ble hun av? Var det noen andre som så det? Jeg sa det var noe rart med hun jenta der med, fra starten av. What the hell? Hvor mange dager er det i spillet? Jeg vet ikke hvor mange dager det er i spillet. Jeg har streamet i 2,5 timer nå. Hvorfor bare ble hun borte? Skulle du gjøre det? Jeg skal finne den gruva, antagelig. Jeg vet hva... Hvem er det? Det er hun. I was afraid you'd left me. Now listen to me. Vent nå litt her. No! What the hell? Jeg er galt med henne. Jeg sa at hun hadde krefter, og ingen i chatten trodde på meg. What the hell is going on? Det er noe galt med hun jente her. Listen. Og hva er det som skjer her nå? Hey. Lissy, please listen to me. I didn't mean what I said. Of course you meant it. Everything's always about Betty. Betty, Betty. I care about you both. Until it really matters. Then it's obvious who matters more. Men hun kan teleportere I seg. wish she was! Don't.
Hun har magiske krefter. Jeg sa jo at hun kunne teleportere seg rundt. Ja, hun viser noe hvor gruva er. Det gjør hun. Hvor fett tror jeg det at gruva er her? Det føles veldig ut som at den gruva var her, men det var ikke det. Bare sånn, nå teleporterer hun seg. Please, talk to me. What's there to talk about? You can't keep running away from me. You think you own me? That you control me? That you get to decide how I feel and what I do every minute of every day? That I'm your puppet? Gruven til hun Betty, tror jeg det er. Well, fuck you, Edward Charles Harden! I never should have come here with you on this pointless chase! Now, Jaha. be reasonable. Skal du bare være sånn? Lizzie? Alice? No! Selv. No, no! Ikke ta selvmord. Ikke hopp. Det er ikke verdt det. Why? Why skal du gjøre det? Hvorfor? Why? Hva er vitsen? Tenk på hva du gjør. What I should have done years ago. Maybe now you'll learn to appreciate us. Now listen to me. Please, listen. Hear me out. Don't do this. You can't do this to me. I need you. I'm not whole without you. I can't lose you. I can't live without you. Don't, please, don't, no. What? No! Hva skulle jeg liksom ha gjort? Jeg tror ikke man kunne ha gjort noe. What have you done? Please, be all right. Please, don't. You make me sick, Edward. Your mother and father would be ashamed. Elizabeth would be ashamed. They did not think you deserved their love, so they abandoned you. Don't. Oh, my child. We are all that you have, and we love you. We are here. With us, you are never Jeg vet ikke hva som skjer, men jeg får frysninger langt over ham. No, Never. I never forget. Nei, jeg glemmer aldri det der jeg heller. Å, fy søren. Alt forandrer seg. Å, dag 4. Er det dag 4? Jeg tror ikke det er en dag 4. Er det en dag 4? Hvor langt er det spillet her? Wake up, Edward. Våkn opp, Edward. Hva søren? Stop hiding. What the fuck? Jeg spør om Betty. You are right in fearing for her. Rett You jo. cannot hide from us. Hva Where's Lucy? skjer Alice is not her here. nå? Bring her back. Ok. Vi tar en liten pause. Jeg kommer tilbake om noen få minutter. Fy søren.
Nei, men da er vi tilbake etter den lange pausen. Jeg vet den var ganske lang, men sånn er det. Jeg var og prøvde noen klær og sånne ting, så ja, why not? Ja, katta mi er her nede. Ja, det var det. Lull. Please. I need her. Alice does not love Elizabeth. Jeg sa at vi like skulle you ta do. en pause. She loves me. Not like I do, Edward. I'm so tired. Please. What do you want? I think of you so often. You have no idea. You just want me to forgive you so that we can keep looking for your precious Så perfect hun er thing. She engelen. needs us. She never needed you, teddy bear. And she certainly doesn't need us. I can't find her on my own. Well, it's just too bad, my darling Edward. Because we're done playing second fiddle to little sis. Wait, don't go. I'm talking to you. Lissy. Oh. Please. Lissy? Drepte ikke Ulysses seg selv i stad? Listen. You can't keep vanishing on me. Try me. Why are you so angry? You do not know anger, Edward. Did you ever meet my father? Alice does not want to speak with you. And what about you? Are you going to help me? God helps those who help themselves. I don't need God's help. I need Lissy. Do you, though? Did you ever? What? Of course, I... Hvor skal du være oppå der? Hvordan kom du deg ned her uansett? Herregud.
Hun vil ikke snakke med meg. Hear me out. Don't go. Alice, I depend on you both. You can never depend on other people, Edward. I'm not sure you count as other people. Everyone leaves, one way or another. You don't. Okay, det creepy. Hun ser på meg. Is that a challenge? Stop playing games. Are you ordering me, teddy bear? I'm asking you. Didn't your father always tell you to stand up for yourself? To be a real man and not a sissy? Maybe that's why he put the gun to his head and pulled the trigger. Kaboom! Hva betyr I don't know, Marlene? Jeg vet ikke. Hvor mange dager har Draugen? Alt om Draugen. Hvor mange dager er det i Draugen? Det vet jeg ikke. Kanskje dette er siste dagen? He was so disappointed about what his only son had turned into. You're a monster. Takes one to know one. Nei, jeg skjønte den ikke. Hvis den dag etter denne dagen, så kommer jeg nok til å... Ja, hvis det er en dag 5, så kommer jeg nok til å streame det i morgen heller. Da. Jeg vet ikke. Kanskje. Det er veldig sånn der med den engelen og Alice og Lisse også. Alice in the Wonderland. Alle spiller døk som kommer til foregår i Norge blant andre. Jeg spiller med rollen. Hva det er han ser på? Det er sånn du sier, vet ikke det er på en måte sier, vet du hva, du sier, vet ikke, hvorfor skal jeg gå inn igjen? Jeg vet ikke, så sa du, vet ikke, som du, visste hva det var ute, det er mening, nei, det er ikke mer. Hva det er det skal for noe? Kan ikke lese den boka. Kanskje den døra her er åpen nå. Nei vel. Jeg tenker med deg at jeg skal prøve å finne den gruva på en eller annen måte, men... Det går an til å kjøpe en draug. Og det er, jeg tror det lå noen i den senga der. I gave you this jacket. Betty. Jeg ga deg denne koppen, Betty. You were here. Og så tar du på deg kåpa også.
Ok, hun her, hun. Du rar, du. Han latt være å tulle. I'm trying to talk to you. Alice, be reasonable. Lissy, I'm tired of chasing you. Lissy, look. Her jacket. I'm sure it wasn't here yesterday, which means Betty was here. Perhaps when we were out yesterday. She must have... Betty. You love Betty more than you love us. But don't you see? What has Betty done that we haven't? What can she do that we cannot? We've always been there for you. Why do you keep looking for her? She's real. You're not. So? What? You decide what is real. We are real to you. We'll never be the Hun same. dama har jo kreft. Ja. Herregud, altså. She does not want you. Vi vil ikke ha det. Why do you think Nei, det har She jeg lagt was merke sick til and for tired lenge of us. siden. She wanted to escape. Like mother. Drowning herself because she couldn't stand being around us. Så spillet her er veldig mye om Jesus akkurat Right in nå. the coconut. Stop. You drive them all away, Edward. All into death. But not us. We're always here for you. I beg you. You are never alone. Stop! Du er aldri alene. Leave me Ok. alone, both of you. You want to be alone? You really want to be alone? Fine. You're alone. Good. Lissy. Come back. Please. Kan vi spille Simulator i dag? Jeg kommer nok ikke til å gjøre det, men jeg kan kanskje prøve å få ut en video i morgen på det. Den døra der kommer aldri til å bli åpen heller, vet du. Så nå er jeg altså alene. Ja, det blir jo i hvert fall ikke creepy det. Nei da. Gud. Så nå kan jeg gå ut. Hva det stod der? Jeg fikk opp en option. Lissy! Bare finn den gruva, du. Nei vel. Hva skjer nå? Vi er ikke alene. Achievement. Prestasjon. Dag 5. Wow, det er en dag 5. Jeg vet ikke om jeg gidder å spille dag 5. Betty? Jeg vet ikke om jeg skal gidde å fortsette, for det jeg streamet i 3 timer og en halv time. Nei, det blir veldig lange stream. Går tilbake. Grats, jeg fikk en ad. Jeg streamet så lenge at
det blir for lang stream, så jeg vil heller ha tatt det opp i 2 deler. Jeg tror vi fortsetter heller i morgen, Men takk for at dere så på Draugen part 1 i hvert fall. Så snakkes vi i morgen, håper jeg i hvert fall. Så ha det bra, folkens.